her foran har du en mulighet. Veldig god bortekamp følge Bjerkeset. Og der får og her mot Engan. Engan er alene. Og der er frisparket. Og her drar av to mann, og avslutninga. Ingen på returen der. Hjørnsparket. Thomas Kinn bokse. Hjørnsparket. Thomas Kinn bokse. Det er ikke langt unna. Nardo har jo ikke med seg Bjerve, som egentlig spiller sentralt. Her kommer Vard! Returen. Vard er ikke ferdig. Herlig detalj. Herlig detalj fra Engan tilbake til Soli. Soli legger inn. Prøver seg. Vingelen med kastet. Rett i brystkassa til Pedersen. Blir relativt kontroll fra Nardo forsvaret. Et bølge. Jeg vil ha ikke det, men jeg beholder i det minste ballen. Innlegget. Det blir innlegget. Skartun. Og her! Gi til velliggeren. Og her kommer Nardo. Engan med nå kan Vard sette fart. Oddbjørn Skartun. Og det er et sjølmål! Her kommer Jarl Magnus Knutsen med et skudd. Ikke risikerer så mye. Lysvåg til Vingelen. Kjem til innlegg. Og retur! Linje. Langskudd. Her med seg Jørgen Solli. Solli videre til Vingelen. Vingelen. Hjørnesparket. Strandin. Nardo kommer en ny bølge. Vinje inn. Vingelen. Knutsen. Vingelen drar av en mann. Legg inn. Og vinner i hvert fall et. Det er mange Knutsen. Tas dem sjanser.